President. Vi har en dyktig forsvarsminister, det er jeg samt i. Hun er dyktig med ord og fremstiller det som slett ikke er noen gigantisk vekst som nettopp det. Hun er også flink til å dekke over det som er av kutt, det blir ikke nevnt. Forsvaret har jo langtidsplan og årlige krav til intern effektivisering. Under høringen til forsvarsbudsjettet ble det veldig sterkt påpekt at regjeringen sitt ytterligere kutt gjør at forsvaret har dobbelt krav til intern effektivisering neste år. Og det ble også tydelig understreket i høringen at budsjettet er utilstrekkelig på flere områder. Og det tek Senterpartiet konsekvensen av. Vi har lagt inn 130 millioner mer i vårt alternativ budsjett. Men det som forundrer meg, president, det er etter de sterke utsegnene som statsråden hadde før valget og i forrige periode, hvordan kan da legge fram et forsvarsbudsjett der hun dobler kravet til intern effektivisering og ikke i stedet legge inn de milliardene som var forventet at hun skulle gjøre? Statsråd Eriksen Søreide, vær så god. Ja, president, det er mange ting man kan si om intern effektivisering. Det ene er at det årlige intern effektiviseringskravet som ligger i forsvarssektoren har ligget der nå siden 2001-2002. Og det har vært en viktig forutsetning for å finansiere forsvaret og langtidsplaner i mange år. Blant annet gjennom de 8 årene som Liv Signe Navarsete selv satt i regjering. Og det er ingen dobling av dette effektiviseringskravet, men det er et krav om å ta ut 80 millioner kroner. Og det tas ut alle andre steder enn i operativ evne. Det betyr at vi skjermer all operativ evne fra disse reduksjonene. Men allikevel så er den totale budsjettøkningen, inkludert dette, på nesten 1,5 milliarder kroner, en realvekst på 3,4%. Jeg mener det skal litt fantasi til for å hevde at det er et dramatisk dårlig forsvarsbudsjett. Det er altså en økning som er betydelig større enn det har vært de 10 siste årene, og det er altså, kommer altså etter 8 år med rødgrønt styre, hvorav 4 år var real nedgang i forsvarsbudsjettet.